Chess er best i test med suveren fart og Norges raskeste nett, uten at det koster noe ekstra. Hos oss kan alle surfe, streame og snappe med full 4G-fart på mobilen, uansett om du bruker lite eller mye data. Slipp mobilfarten fri og få mer fart for pengene. Bestill lave priser og mer fart i dag på chess.no.